turen til Fenstad, helt nord I Nes kommune. Og her finner vi isenkrambutikken drevet av den opprinnelige gårdbrukeren Torfinn Runden. Torfinn startet opp med salg av sagutstyr hjemme på gården I 2001. I 2014 leide han nye lokaler på Fenstad, godt synlig fra Eidsvollveien. Torfinn ønsket I større grad en jernvarehandel og etablerte derfor isenkrambutikken. For oss lekfolk så må vi jo nevne at dette har ingenting med iskrem å gjøre, men det den tyske benemmelsen på jernvare. Vi forstår fort at dette en 72-åring som brenner for det han driver med, og får raskt inntrykk av at dette en kar med utrolig erfaring og ekspertise. I fjor kjøpte Torfinn seg elsykkel og ble umiddelbart bitt av baseringen. Han mener dette en flott løsning for å være ute I frisk luft, på motion og ikke minst avkobling. Han tilbakela over 50 mil på elsykkel I fjor og bestemte seg for å ta dette med I produktspektret. Interessen for elsykler er stigende og det mange som kommer innom for å sjekke ut hva dette handler om. Men ta for en fin butikk. Det helt utrolig. Jeg rene godissjappa her kunne jeg tenkt meg tilbrakt en uke av sommerferie. Da. Ja, hyggelig du liker butikken min. Det din? Ja. Du eier? Ja, ja. Heldig gris. Makan, altså. Hva kan du hjelpe deg med? Jo, og da, men, noe som jeg var så glad. Du skjønner det at aircondition har gått I bilen min. Oi. Og hvis det blir like varmt I sommer, så kommer jeg til å bli stekt I mitt eget fett inni den bilen. Ja. Så derfor kan du reparere den. Ja, jo. Kan du? Så flott! Men hvor lang tid tar det? Det tar bare noen sekunder. Sekunder? Ja, bli med her nå, så skal du få se. Nei, men I all verden sekunder, du gal, mann. Det går da ikke. Anna får gjort det på sekunder. Det For en service. Dette kaller jeg aircondition. En sykkel? En elsykkel. Åh. For det glatt opp bakka, men du må gjøre litt selv også. Jaha. Så du får god motion. Burde egentlig vært på blå resept. Altså, elsykkel, jeg har jo hørt mye om det populært, vet du. Men, og bensinprisen nå, det jo 17-18 kroner literen. Hva går den der på, Mila? Tja, 10 øre kanskje. Gjøre det her. Jeg tar den her nære. Ja, da må vi først starte den opp her. Skal vi se, vi må trykke der, og så må vi trykke der. Og nå går den. Og så kommer det masse tar der. Ja. Flott! Du sender faktura, du. Det gjør jeg, vet du. Ja, oi, oi, oi. Hva gjør jeg med bilen din? Selv skiten! Etter å ha drevet I 5 år på denne plassen, føler Torfinn at han nå har det meste på plass. Han vil fortsatt beholde noe sagutstyr, men har utviklet en jernvarehandel med enorm bredde. Han har opparbeidet en stor kontaktflate, og det Torfinn ikke har på lager, det gode muligheter for at han kan skaffe. Med store utenlandske aktører som tyske Granite Parts og nederlandske Cramp kan butikken skaffe deler til de fleste landbruksmaskiner. Butikken ligger også med lager av masse hydraulikkomponenter, sylindre med mere. Da kan du få med forskjellige innfestinger og alle mulige dimensjoner og lengder. Og det tusenvis av måter egentlig. Hvis du vil ha oljerøret der for eksempel I stedet for der, så kan du fikse det. Og så all mulig sånne rare ting. Så dette har jeg stadig spørsmål etter. Og Det noe med det at jeg har jo levd meg litt inn I det, så jeg tror jeg skjønner litt om det da. Isenkrambutikken også store på flere typer fôr, og Torfinn forteller at de har levert over 55 tonn med hundefôr de siste 5 årene. Det noe spesielt du lurer på innen jernvare eller landbruk, så tror jeg det kan lønne seg å slå av en prat med Torfinn Runden på Isenkrambutikken I Fenstad. Ja, og jeg nesten 100% sikker på at du vil få den hjelpen som akkurat du trenger.